Hei du! Hva heter du? Jeg heter Jasin. Hvor skal du hen? Jeg skal til Kampen skole. Ja. Det kjekt med snø? Nei, det må jo være så det så kaldt. Det kaldt? Ja. Hvordan ville du hatt det nå? Jeg ville hatt det litt sommeraktig. Litt sånn 20 varmegrader? Ja. Ja vel. Hva får du til å hive en snøball på et tre her borte? Får du til nå, eller? Er det for kaldt, synes du? Ja. Ja vel. Hvilken klasse går du i? 20. Ja vel. Ha en dag, fin dag på skolen da. Ha det. Ha det.